Under en workshop i digital historie september 2011 stilte vi spørsmålene. Hva er din drivkraft, og hvorfor har du valgt Kultura Bank? 14 mennesker dro hjem etter helgen og hadde lært noe nytt. Og vi i Kultura Bank satt igjen med et knippe historier, like forskjellige som menneskene som laget dem. Hei, jeg heter Chris. Jeg får ideer og setter i gang straks. Ofte går det litt fort i svingene. Noen ganger mister jeg de jeg skulle hatt med meg. Men andre ganger stopper jeg opp. Puster. Lukter på blomstene. Og kikker på menneskene. Jeg merker at jeg har mistet noe på veien, fordi det har gått for fort. Noe mangler. For mye pengefokus. For høyt tempo. For mange prosjekter. Jeg vil heller undres mer over de tingene som jeg i dag ikke undres over. Nå har jeg ingen penger fordi jeg har brukt dem opp. Men hvorfor skal jeg bekymre meg for penger? I morgen drar jeg blakk inn til Oslo. Hvis ikke det går, kommer jeg kanskje til et annet spennende sted. Det er noe godt med alt. Når motoren stopper. Når du haiker i regnvær. Når du kommer for sent. Og ikke får jobben. Jeg brenner for å finne de veiene og vise dem til andre. Både de veiene jeg selv har funnet, og vise at andre kan finne veier på egen hånd. Fremover må jeg se hva som ikke er viktig, slik at det blir plass til vennene mine, og til å stoppe opp, lytte, kjenne pulsen senke seg. Kultura Bank gjør det.